Gjensidige 200 år I 2016, og ønsker å markere det ved å gi noe tilbake til samfunnet. Alle medarbeidere kan derfor bruke en arbeidsdag til samfunnsnyttig arbeid I sitt lokalmiljø. I dag skal konsernsjef Helge Leiro Båstad jobbe frivillig for Kirkens Bymisjon I Oslo. Sammen med gjensidige kollegene Eline Ecker og Øystein Thoresen skal han forberede lunsj for brukerne av aktivitetshuset Prinsen. Først må det handles inn brød og pålegg. Deretter går turen tilbake til kjøkkenet for å gjøre alt klart til klokka 12. Og det ser ut til å bli travelt. Nei, nå det innmari dårlig tid her, vet du, for det så lang tid på handen. Skal det bli skikkelig lunsj, må de følge planen og være nøye. De skjæretomatene, de deler du ikke opp, du bare... Du gjør det? Ja. Så dette tror jeg blir faktisk bra. De koker egg og dekker bord. En god dag, mener konsernsjefen. Det meningsfylt, og det det å få lov til å gjøre noe. Det kjedelig å bare sitte, så det viktig. Vil du ha et salathode til oppi der, eller det nok? Nei, det ikke nok. Det ikke nok? Vi må helt til. Og Øystein briljerer med eggene. Det å få kokte eggene I kaldt vann umiddelbart. Da det lett match å få skallen. Ja, det bra det. Flott, takk for god innsats. Jo. Hei, hei alle sammen. Velkommen til bords. Veldig hyggelig å ha besøk av fire representanter for Gjensidige. Vi håper du får en god lunsj. Veldig hyggelig å være her. Veldig glad for å være her. Velbekomme. Endelig det mat og tid for gode samtaler. Det første gang jeg her, så jeg har lagd salaten I dag. Så den det jeg som har lagd. Og salaten til Helge, den får skryt. Nei, men vet du hva? Dette jo damene som har planlagt da, og til minste detalj. De fortalte meg eksakt hvor mye som skulle og... Helge skriker jo at her har noen planlagt alt dette, men det jo noe med omsorg på hvordan man skjærer opp, kjærlighet som ligger I dette, og det overføres til salaten. Så det derfor den så god, tror jeg. Så Helge har tenkt å invitere nå hver onsdag til å lage salat på. Og en av brukerne lurer på om man skal bytte fra IF. Til gjensidige. Vet du hva det synes jeg du skal gjøre? Hvis du ringer 03100 så fikser de det fort for deg. Ja. Etter lunsj gikk besøket til Spenn for å lage kunstverk. Det ser ikke så lett ut når det blir mindre og mindre bit da. Jeg har lyst til å se de praktiske egenskapene til informasjonssjefen. Den blir bra ikke det. Givende, spennende, annerledes, vært en god dag, god inntrykk, og jeg glad for at vi kunne gi litt grann her I dag, og jeg håper virkelig at andre også kan gjøre det samme med Kirkens Bymisjon eller andre organisasjoner rundt omkring.